Minister Solheim, velkommen til Brunnanes. Takk, takk. Strandsone, ny strandsonelov. Hva kan vanlige folk gjøre når det blir stengsler, jaget av hytter og diverse hytteeier og andre? Nei, det aller første er selvfølgelig å ta opp med de som har satt opp stengslene og be dem fjerne dem. Jo flere sånne spørsmål vi kan løse i minnelighet, jo bedre er det. Hvis de som har satt opp ulovlige stengsler ikke er villige til å fjerne dem, så kan folk gå til kommunen sin. Kommunen bør da ta initiativ til å få dem fjernet. Og lykkes ikke med det heller, så kan de kontakte fylkesmannen eller friluftsnemnda. De kan selvfølgelig gå til politiske partier i kommunen som ønsker å gjøre noe med det. Så det følger litt muskler, eller regjeringen har litt muskler bak... Vi har nå gjort endringer i friluftsloven som gjør det mye lettere for kommuner som ønsker å gjøre noe med ulovlig stengsel i strandsonen og få fjernet dem. Og samtidig har vi et større press på å gjøre noe der hvor Høyre og FRP ikke ønsker å gjøre noe. Hjertelig takk.